skal gjøre da, det å filtrere aceton løsning over her i et bagelglass. Jeg bruker en byggtrakt. Da slipper du det vanlige som du får hvis du bruker en vanntrakt, at filteret blir tettet til. Det er det mest bare potetgull oppi her. Da la vi bare det der. Hvis du ser oppi en sånn bygnetrakt, så ser du at det har en flat bunn, så jeg kan sette et flatt filter ned i trakta. Så det er massevis av små hull i en sånn bygnetrakt. Det er veldig god filtrering. Du kan også bruke det til å filtrere med avsug. Denne blandinga med fett og aceton på et kokende vannbad. Når du ser oppi der, så ser du at det bobler og koker, mens acetonet fordamper. Dette bør du gjøre i et avtrekkskap. Jeg står i et åpent vindu, jeg skal ta og trekke meg litt unna her. Eller du bør gjøre det ut. Så hvis du ser nedi der, så ser du bobler. Ja, her er andre omgang med vannbad. Nå ser du at selv om vannet er kokende varmt, så har du ikke bobler nede i glasset der, nede i aluminiumskoppen. Det skulle bety at vi har fått alt, der kommer bobler. Vi har fått i hvert fall nesten alt aceton ut av kolben. Hold den litt opp, så får vi se. Da kommer det under bunnen, altså. Nei, det er ganske lite bobler her. Så nå har vi vel fått ut nesten alt aceton. Jeg skal la den der stå, og så skal vi... Det man må være oppmerksom på, det er at aceton er en gass under en lampe. Det er en tyngre enn luft, så man bør ikke sniffe ned i den kolben der. Når du tar kolben og så kveller den over i målesylinder, sånn som jeg har gjort her, så ser du at gassen, acetondampen, den kondenserer på i målesylinderen. Så en del av det du ser i målesylinderen på toppen der, det er kondensert acetongass. Ser du også at det er ganske så lite fett som kom ut til slutt. Jeg er ikke sikker på at vi enda har fått ut all aceton, men jeg tror det meste er kommet ut. Nå ser det veldig lite igjen her i kolben. Så litt grann fett fikk vi nå tross alt ut av det her. Jeg vet ikke hvor mye det kan være. Rundt 2-3 milliliter. En del har gått til spillet i filteret. Og jeg fortsatt i det potetgullet. En del opp i kolben der. Så... ikke noen veldig god metode til å finne ut hvor mye
fett som i potetgull. Da. Det kan kanskje brukes til å sammenligne fettmengder i forskjellige typer.